Hei og velkommen til Teknologipolitikk med LEARN. Jeg er Silvia Seres, og gjesten min i dag er Hanne Skartveit, som er politisk redaktør i VG. Velkommen, Hanne. Tusen takk. Jeg har vært i en av mine første podcaster som gjest hos deg, så dette er litt sånn takk for sist, men for lenge siden. Og den ble veldig fin og har vært mye lyttet på. Den har jeg anbefalt til mange. Jeg synes det var kjempespennende å ha deg på besøk den gangen. Nei, men så hyggelig. Tusen takk, Hanne. Liker du formatet fortsatt? Ja, det gjør jeg. Veldig godt. Kan jeg spørre deg hvorfor? Det er noe at det blir en løs samtale, men om interessante temaer. Altså, det er en måte å komme nærmere på. Det er ikke noe veldig ramme rundt det. Det er veldig fritt at man kan snakke som man vil, og hvor lenge man vil. Og, ja, det er en annen form enn et tv-studio og radiostudio som på en måte er mer tilknappet på en måte. Mm. Det er så veldig regissert, ikke sant? Og så er det så viktig å ikke si noe feil, tenker jeg, når man er på radio og TV, mens det på en måte, det jeg oppdager at med podcaster, det gjør faktisk ikke så mye. Men det som er viktig er at man formidler en historie folk husker, altså rammene for det. Mm. Absolutt. Hanne, vi skal snakke om dine brede perspektiver på mulighetspolitikk i Norge. Og motivet kommer fra at Arendalsuka har avlyst, mens disse samtaler haster. Og de samtalene ville vi hatt, hadde vi vært i Arendal, forhåpentligvis. Men hvis man nå ser vi går inn i et valgår, og verden endres i rekordfart bak koronasløret, som også endrer den og egentlig bare forsterker de der kreftene bak, tenker jeg. Samtidig så snakker vi litt for mye om enten krisepolitikk eller om sånn type bompengepolitikk eller Trøndelag Arbeiderpartipolitikk eller altså jeg synes vi henger oss opp i nisjesaker, om man får lov til å si det sånn, i stedet for å bruke litt mer av våre intellektuelle krefter og ressurser på å tenke hvilken politikk er nødvendig for å få Norge til en god posisjon i denne store omstokkingen som skjer i verden nå. Ja, men det er jo men både store og små saker hører jo hjemme. Jeg tenkte vi må snakke om Trøndelag Arbeiderparti også, men vi må også ha det langsiktige perspektiv på andre ting. Ja. Og så skal jeg, nettopp fordi den har vært dekket godt nok andre steder, ikke gå innom Trøndelag Arbeiderparti her. Og ikke bompenger heller. Nei, det er bra. Hvis det er greit, veldig bra. Så da blir vel egentlig, vi pleier alltid å starte med å spørre folk om hvem de er. Hvis du kunne fortelle oss litt sånn innblikk i Hanne, og hvorfor liker hun å jobbe med det hun jobber med? Jeg er veldig glad i VG. Jeg har vært i VG snart 30 år. Begynt som politisk reporter våren 91. Jeg har vært kommentator, etter hvert politisk redaktør. Altid vært opptatt av samfunnet fra politikk så lenge jeg kan huske, egentlig. Jeg husker første avisartikkelen jeg leste, det var om Trygve Bratteli som måtte gå av etter EU-kampen. Da var jeg veldig liten og var veldig stolt at jeg bare stavet meg gjennom en avisartikkel, faktisk. Jeg forsto ikke så mye av det, tror jeg, men jeg har alltid vært opptatt av, begynte vel med likestilling og så politikk hele livet. Ja. Du er utdannet jurist. Ja. Jeg er veldig fascinert av folk som utnytter tverrfaglighet godt. Og jeg lurer på om du kan kommentere litt grann om hva slags glede du har av juriststudiet i jobben din nå? Masse. Jeg var jo halvstudert jurist da jeg begynte som journalist, og så gikk jeg tilbake og fullførte etter at jeg hadde fått barn nummer to. Så jeg studerte på en måte i to faser, og det gjorde at jeg fikk en helt annen glede av selve jusfaget, tror jeg. For da jeg kom tilbake, så hadde jeg så mange bokser i hodet og hadde gjort så mye, så jeg skjønte mye mer hva jussen handlet om, og skjønte at den var mye mer matnyttig. Og det er klart jeg har masse glede av den, enten jeg kommenterte jo Breivik-saken i sin tid, straffesaker, ordresaken har jeg kommentert, men også statsrettslige spørsmål, EØS. Altså, juss handler jo egentlig om hele samfunnet. Organisering, regler, lov og rett, rettsstaten, alle de tingene, sånn at på kontoret mitt så har jeg hele jusbiblioteket i bokhylla bak meg og bruker det ganske mye. Men så kult. Og så tenker jeg at jus, en av de tingene man også lærer, som jeg savner for eksempel i min teknologiutdanning,
det är slutligt bruka språkmakten riktigt. Alltså både att argumentera gott men också att vara precis Veldig, jeg merker, jeg kommenterer og skriver kommentarer, og da det ofte at jeg mener sterkt, og da merker jeg at det utrolig viktig å treffe riktig, og være presis i språkbruken, hvis ikke så blir det veldig lett enten misforstått, eller at motivene dine blir trukket i tvil, sånn at jeg tror kanskje det jeg har hatt mye glede av fra justen, nettopp det å øve opp presisjonsnivå når man skriver om vanskelige temaer. For justen handler om akkurat å treffe riktig, og handler om ordtolkning det på virkelig detaljert nivå. Og så det siste jeg tenker på der, Hanne, jeg har vært nå i, fra styreperspektiv I en del veldig kompliserte, hva skal jeg si, juridiske floker, hvor problemet ikke nødvendigvis om den ene loven eller paragrafen utdatert eller ikke, men mer at hele jussen både henger litt etter virkeligheten, men også at det så komplekst, fordi det flere juridiske territorier som plutselig møtes, og så det et slags prioriteringsspill mellom hvilken lov kommer over hvilken lov. Og det å kunne håndtere det landskapet merker jeg veldig viktig for leder også uten at vi har på måte, teknikken inne. Og så det klart at justen speiler også samfunnet, så jo mer komplisert samfunnet blir, jo bredere, jo flere områder samfunnet består av på en måte, jo mer komplisert blir også justen. For justen jo egentlig bare et speilbilde av det samfunnet opererer, hvor man lager nye lover for å regulere nye problemstillinger som dukker opp. Så det ganske sånn dynamisk forhold mellom samfunnsutviklingen og justutviklingen, hvor som du sier, lovene vil jo ligge litt etter, for de kommer jo som et resultat av at man ser et behov for å lovregulere ulike områder. Og det kan vi komme tilbake til et av disse spørsmålene som dreier seg om hvordan regulerer man, så man faktisk fremmer innovasjon I stedet for å hemme den, eller på en måte prøve å konservere, ikke sant? Men Hanne, jeg har et spørsmål til, og det hva gjør du når du ikke politisk kommentator? Hva gjør Hanne I grilldress? Nei, jeg har jo en jobb som sluker veldig mye av meg. Jeg jobber jo med hobbyen min på en måte, som politikk, samfunnsutvikling, den type ting. Og så, særlig nå I koronatiden, så har jeg tatt opp igjen strikking. Jeg har strikket ganske mange koronagensere, faktisk. Og så jeg veldig glad I å lage mat. Jeg går mye. Jeg går særlig å høre på podcast. Ja, trener litt. Men det litt, jeg har ikke noen veldig sånn spektakulære hobbyer, egentlig. Nei. Men strikking synes jeg et spennende tema som jeg ikke skal bruke for mye tid på nå, men jeg har noen veninner som har blitt helt sånn nyfrelste strikkere de også. Og jeg ser at det egentlig bare... Ja, men det noe med at det på en måte en måte å meditere på, mens man lytter for eksempel til krevende ting. Eller, ja. De sier jo at etter 20 minutter strikking så har hjerteslagene dine gått ned mellom 8 og 12 slag, tror jeg, I minuttet. Det virkelig helt sånn sen, det virkelig utrolig sånn avslappende, deilig. Jeg vil anbefale det til alle. Ja, det høres ut som jeg må begynne å strikke, rett og slett. Veldig bra. Ok, du har også tatt en master I internasjonal politikk ved John Hopkins University. Kan ikke du si litt sånn fra livslang læringsperspektiv, når gjorde du det, og hvordan klarte du å skape rom for det? Og så hvorfor var det bra? Det var mannen min jobbet I USA, så vi bodde der I 3 år. Han var korrespondent, og jeg var medbrakt. Så da tenkte jeg måtte gjøre noe gøy mens jeg først var der. Jeg hadde egentlig ikke tenkt det. Det var ikke så lenge siden jeg var ferdig med jussen da, så liksom tanke på at jeg skulle gå nok løs på et nytt universitetsstudium var egentlig ikke veldig nærliggende. Men så begynte jeg å lese litt om amerikanske universiteter, og så at det var helt fantastisk. Så da kom vi over, og jeg søkte og kom inn på Johns Hopkins SAIS, som da deres internasjonale politikkskole. Og det var helt fantastisk. Utrolig slitsomt. Jeg har aldri jobbet så hardt I hele mitt liv. Det var liksom 1000 sider å lese hver uke, masse å skrive, presentasjoner. Enormt krevende og enormt givende. Og da var jeg vel, ja, det var vel det året jeg fylte 40, tror jeg, at jeg fullførte. Og en sånn gave. Jeg tenker at egentlig bør man hvert 10 år gå tilbake og ta noen videre studier eller videreutvikling. Eller det var altså et påfyll som jeg veldig, veldig takknemlig for. Jeg har jo bak meg her så ligger notatbøkene fortsatt, og jeg har artiklene der på kontoret, jeg har bøkene over her, og det er en stor gave I mitt liv å få anledning til å studere det året der borte.
Men også kanskje virkelig internasjonal løft da, for det er sikkert kjempesunt både å kunne se Norge fra utsiden i den perioden, men også på en måte, høre litt hvordan andre land tenker om seg selv, litt sånn from the horse's mouth. Absolutt, og dette var et studium, det var et midtkarrierestudium, så det var folk som har gått voksne fra hele verden. Så jeg møtte jo også da medstudenter fra overalt i verden og fikk deres perspektiver inn på alle fagene. Jeg kunne jo velge forskjellig, som midtkarriere så kunne du velge helt ulike fag, som amerikansk utenrikspolitikk, kinesisk utenrikspolitikk, strategy and policy, militær kunnskap, ikke sant? Det var, så du møtte folk og diskuterte i sånne små grupper i klasserom med folk fra hele verden med veldig ulik bakgrunn. Så det tverrfaglige og den, det du har kalt intellektuell sex, er ikke det du kaller det? Det opplever jeg veldig der borte. Jeg har sluttet å tørre å bruke det begrepet. Og jeg tenker at nå synes folk det ble litt vel mye. Men det er den der cross-pollineringen og litt sånn... Det er også farlig sånn sammenligning, men når man danser med noen man ikke har danset med før, så må man på en måte finne litt ut av hverandres rytme og litt av hverandres måte å være på, rett og slett. Og det er litt sånn også disse spennende samtaler går, fordi du finner et veldig spennende menneske, men du må på en måte finne deg frem til det som kan være gode felles triggere, rett og slett. Og jeg må innrømme at min motivasjon for podcaster kommer faktisk derfra. For gjennom om det er styrer eller utvalg eller investeringer, så har jeg truffet så utrolig mange superkule mennesker. Og så blir det litt fyr og flamme når vi snakker og begynner å utvikle et eller annet spennende sammen. Og dette må vi skrive en kronikk om, det har vært liksom refrenget. Så skjer det aldri, for en kronikk skal være skrevet av en sånn som kan bruke språket og medier som deg. Og vi er egentlig livredde for det, for altså, tenk om du skriver noe feil og, som kan lett kritiseres og sånn. Og så kom vi frem til at ja, men podcaster er ikke så farlige, så der er det lettere å drive med sånn. Men altså, det er litt sånn intellektuell sex uten at det blir noe intellektuell baby ut av det nødvendigvis, mens en kronikk eller en bok, eller en, ja, det blir så mye mer forpliktende, ikke sant? Fordi det står på trykk, at noe som står på trykk er det. Ja, og det står på trykk i VG, eller i Aftenposten, eller, ikke sant? Det er jo stort. Men jeg har så lyst til å spørre deg da, som en konsekvens av både den tiden du var i USA, og egentlig alt det du har skrevet de siste 30 år. Forstår du amerikansk politikk nå? Det tror jeg ingen gjør akkurat nå. Det er... Vi er et sted som vi ikke har vært før. Nei, jeg forstår. Altså, jeg tror ingen av oss forstår ordentlig kreftene heller som førte fram til at Trump ble valgt i første omgang. At han kanskje kan bli gjenvalgt igjen. Nei, jeg vil si at jeg gjør alt jeg kan for å prøve å forstå. Men jeg tror ikke at jeg forstår det fullt ut. Og særlig fordi at jeg ikke bor der nå. Det er klart jeg ser at... Og jeg får heller ikke reist dit nå i forbindelse med valgkampen. Vi må alle sammen sitte og kommentere amerikansk politikk herfra uten å være der. Som er veldig komplisert. Jeg forstod mye mer av det mens jeg bodde der. Jeg tror reglene er at du må bo i et land for fullt ut å forstå hva som rører seg, hva mennesker tenker, du må reise rundt, bli kjent med på en annen måte. Vi hadde jo pulsen på det amerikanske samfunnet på en helt annen måte de årene vi bodde der, enn du har når du bor her. Selv om du leser og hører på podcaster og leser aviser og snakker med gamle venner og sånn, så er det ikke det samme. Ja. Jeg snakket nylig med Ketil Solvik-Olsen, som da vi snakket fortsatt bodde i Alabama, men har kommet hjem siden, ikke sant? Og han kommenterte Trump at vi på en måte formidler mesteparten det som de som ikke liker Trump da, sier, og at det er ikke kanskje balansert, og det er veldig mange i USA som er uenige i personligheten, men enige i politikken. Og jeg synes det er utrolig vanskelig å forstå, og samtidig så tenker jeg at altså, mannen bryter ganske bevisst alle regler, tror jeg, det er mulig, det er ubevisst, men da er det enda verre. Og så vinner han på det. Og så er det litt for enkel forklaring å si at ja, men det er så dårlig utdannelsesnivå og så stor polarisering, og derfor går det. For det er et eller annet han treffer som vi andre henger etter på, i hvert fall i forhold til digitale mediers dynamikk. Eller det er noe der hvor man måtte, burde skynde seg med å forstå. Jeg reiste forrige valgkamp i 2016, blant annet besøkte en gammel venninne nede i Lake Charles, Louisiana, virkelig det dype sør,
og ba henne samle en del av sine venner, så vi kunne diskutere, og jeg kunne få liksom, høre hvordan de tenkte. Og de stemte alle unntatt en av de, mange, kom til å stemme på Trump. Og det var smarte, oppegående folk, høyt utdannet, lærere, sykepleiere, veldig fine folk. Og deres motivasjon var at de likte ikke Trump spesielt godt, men de likte Hillary Clinton enda dårligere, og de følte seg på en måte sviktet av DC, Washington, av eliten. Altså det var, jeg tror det er når vi skal ikke si at de er dumme de som stemmer på Trump. Og jeg veldig spent på om de folka fortsatt vil stemme på han eller ikke etter disse fire årene. Jeg tror kanskje ikke det, men jeg har tenkt å undersøke. Ja, så det er en eller annen sånn anti-elitisme i hvert fall, og tilbake til folket, og så er det sikkert et eller annet som spiller på den der, altså vi kan irritere oss veldig om både på en måte, det han sier rundt vegg og diverse halvrasistiske utsang og sånt, men han spiller på en eller annen nasjonal stolthet som har nesten vært vanskelig å snakke om med alle politikere som fokuserer veldig mye på internasjonalt samarbeid. Eller, altså, det er et eller annet merkelig som foregår der også. Men amerikaner flest er jo glad i landet sitt, og de er jo glad i flagg. Og, så jeg tror ikke at jeg tror de er stolte av å være amerikanere, og var det også før Trump ble valgt. Men jeg tror at det med eliten, altså jeg opplevde jo når jeg var i Louisiana, at de sa at våre politikere bare drar av gårde til Washington, kommer aldri tilbake, at de føler seg på en måte sviktet da. Av dem som styrer, og så er det masse strukturelt der, ikke sant? Økonomisk ulikhet, demografi, en hel rekke ting som på USA har blitt veldig forandret de siste 10 årene, og hvor politikerne kanskje ikke har klart å møte den uroen som har spredt seg hos mange. Mm. Du, jeg har spurt deg hvem du er personlig, og i tillegg til strikking så har du også grubling, nysgjerrig grubling som hobby. Hva er det du grubler på? Hva er det du har grublet på i det siste, som du synes er litt spennende? Nei, det høres litt sånn svulst ut, men jeg tenker mye på verden, på hvor vi går og på... Altså, korona, eller? Verdensøkonomien har jeg tenkt mye på det siste. Jeg synes det er veldig rart at børsene går opp og opp, mens realøkonomien med lyset av koronaen går ned, handel går ned. Altså at det er noen mismatcher her. Enorme budsjettunderskudd i USA som blir større og større. Det er et eller annet som ikke henger på greip, og så lurer jeg veldig på hvilken verden vi overlater barna våre. Det vi snakket mye om i podcasten vår, automatisering, robotisering, arbeidsplasser som blir borte, at vi lever i en tid med enorme forandringer, ikke bare digitalisering som du er veldig opptatt av, men også hele samfunnsstrukturen vår, winner takes all økonomi, hvor da antall arbeidsplasser bak liksom, hver inntjent million til de store firmaene nå er mye, mye lavere enn det var i gamle dager, hvor det var General Motors, General Electric, de store firmaene som sysselsatte mange, mange mennesker, bilindustrien ikke minst, ikke sant? Altså, det er så store strukturelle forandringer i verden vår. Jeg prøver å lese og forstå og gruble mye da, over disse spørsmålene uten å finne noen gode svar i for seg. Kapitalismen, ikke minst, må vi retenke kapitalismen, måten markedet fungerer på, Adam Smith som var opptatt av at du skulle ikke ha monopol, du skulle passe på når kapitalismen, den må temme kapitalismen faktisk. Det var jo også hans budskap, alle trodde det bare var frihandel, men det var jo ikke det. Den type spørsmål som jeg synes er veldig vanskelig og veldig interessant. Jeg er helt enig med deg. Jeg skal bare på en måte komme med en liten sånn sidekommentar eller tilsvar. Og det er at jeg er ikke opptatt av digitalisering per se, men jeg er opptatt av hvordan digital regnekraft endrer alle teknologier, og gjennom det endrer dynamikken i samfunnet, og derfor også samfunnet. Ikke sant? Og jeg har lurt på, jeg tror dette her med winner takes all, dynamikken henger da sammen med den ekstreme tilgjengeligheten av gode globale tjenester som utkonkurrerer tradisjonelle tjenester, ikke sant? Med en faktor av 10, lett, ikke sant? Og det igjen tror jeg gjør at kapitalismen fungerer ikke lenger, fordi jeg tror at tradisjonell kapitalisme er veldig basert på gode, effektive markeder, og konkurranse forutsetter at det er litt friksjon, at det er litt tid til å justere seg, og derfor så får man denne normalfordelingen hvor de fleste er et godt sted i midten, og denne winner takes all der hvor... Det er en helt annen fordeling. Den er drevet av denne tidløsheten, denne umiddelbarheten. Konkurransen fungerer ikke hvis ikke vi har tid. Ikke sant? Akkurat som middelklasse forsvinner når det er noen få vinnere som tar alt.
Og der har du polarisering, og så tenker jeg dette med børser, som du sa. Jeg synes det utrolig interessant at ikke flere av oss debatterer akkurat den saken, for de tallene jeg så nå nylig var at verden tror jeg forventes å få en fall på 4,2% på global, altså bruttonasjonalprodukt. Europa går ned med minus 10%, USA går ned med minus 9%, og Kina går bare opp med 1%. Ikke sant? I motsetning til de 6%-ene som var den dårlige performansen de siste årene etter de 9%-ene alle årene før. I mellomtiden, så hvis man ser de, la oss si, 6 eller 10 største selskapene på diverse børser, hadde man investert pengene i dem 17. 15. mars omtrent, og tatt ut pengene nå 15. august, så ville man fått 76% avkastning, sånn gjennomsnittet. Altså det er, det er ni selskaper som drar opp verdens børs, samtidig som verdens økonomi går ned med snart 5%. Og det der, hvem styrer verdens økonomi da egentlig, ikke sant? Altså hvis det er ni selskaper som gjør det, hvor er kapitalismen og frie markeder da? Mm. Og hvor blir demokratiet, ikke sant? Det er klart, demokratiet er helt avhengig av å ha en stor middelklasse. Det er det demokratiet hviler på, det er det kulturlivet hviler på, det er det sivilisasjonen vår hviler på. Og hvis du får den winner takes all, og at flere og flere da faller ut av middelklassen nedover, så er vi et helt annet sted. Da er vi mange år tilbake i tid, vi er andre verdensdeler, det er ikke det samfunnet vi kjenner. Og det vil jeg veldig gjerne du pakker ut lite grann. Fordi jeg tror veldig mange tenker på dette med nødvendigheten av middelklasse som på en måte en markedskraft. Ikke sant? Det er de som kjøper biler og kjøleskap og reiser til på en måte, andre deler av verden. Mens demokratiet er også helt avhengig av dem. Hvorfor det? For at det er det store laget av middelklassen. Det er de som både... gå på kunstutstillinger, gå på teater, gå på kino, som på en måte driver barna sine videre til å finne på gøye ting i samfunnet. Det er de som stemmer. Det er de som på en måte sørger for at det er et godt fordelt samfunn hvor det er trygt i gatene. Ikke sant? Hvis du har store klasseskiller, så vil det være mange. Vi vet jo at hvis du vokser opp i veldig fattig kår, hvis det er bydel hvor det er stort sett fattige folk som bor, så er det mer kriminalitet, mer uro. Det å ha et trygg økonomi, som middelklassefolk jo har, det gir en trygghet også i andre forhold i livet, som gjør at du kan gå ut og dele av overskuddet ditt, både politiske, frivillige organisasjoner, det sivile samfunn, som er helt avgjørende for et godt samfunn. Og jeg tenker også, ikke sant, det å betale skatt, de aller fleste, vi i middelklassen er de som betaler mest skatt, og når du betaler skatt, så kan du faktisk stille krav til myndighetene, du blir opptatt av hvordan samfunnet styrer, hvordan politikerne bruker skattepengene dine, til kontrast fra for eksempel Saudi-Arabia, som også har masse oljeinntekter som Norge, men hvor det er milde gaver fra herskerne til folket, så de må stå og takke. Ikke sant? Det er noe med at det å ha en middelklasse som både betaler skatt, som stemmer, som utdanner seg, det sikrer et godt samfunn for alle. Da. Det er ikke som kan ha en relevant debatt og kreve på en måte relevant oppførsel. Men der har det vært veldig spennende for meg, veldig tragisk spennende for meg å observere den endringen som mitt hjemland Jugoslavia har gått gjennom, ikke sant? Som bestod i helhet av en middelklasse og noen veldig få på en måte, politiske superrikinger til et land hvor middelklassen har bare blitt fattigklasse, ikke sant? Du har gått fra å kunne reise på en sommerferie til å ikke kunne reise på en sommerferie. Og hvor utrolig manipulerbar man blir politisk når du må bekymre deg om mat og helse til ungene dine, ikke sant? Og nettopp det at vi er på et nivå i Norge ganske jevnt, hvor egentlig vi er forbi det, er en kjempestyrke for dette samfunnet, og det er de små forskjellene og sånt. Men derfor skjønner jeg ikke at utrolig mye av den argumentasjonen om hvorfor er Norge så bra og robust og så videre, alle peker på trepartssamarbeidet. Og, ja, det tror jeg jo. Nei, men altså, trepartssamarbeidet, hvis jeg forstår det noenlunde, så er det på en måte, ok, så står staten i det ene hjørnet, men så har du de rike arbeidsgiverne og de fattige arbeidstakerne, og så skal man sørge for at det skjer. Men det er på en måte ikke de
Det ikke de fattige man skal beskytte, man skal diskutere, ikke sånne, altså det ikke lenger snakk om har man nok lønn til å, til å klare seg, men, men hvordan utvikler man på en måte hele landet da, til å, til å forbli relevante for fremtiden. Jeg bare synes hele den der retorikken som vi har i den politiske siden av vårt arbeidsliv baserer seg så mye på en eller annen sånn måte, gruppe i samfunnet som, som offergjøres i stedet for å heltegjøres. Ja, og så klarer jeg ikke å si det bedre. Der vi uenige. Jeg har skrevet, jeg veldig fan av trepartssamarbeidet, det må jeg bare si. Jeg har skrevet mye om det, og jeg veldig begeistret for det. Og det som styrken med det norske samfunnet rundt de tingene, jo at, vi har LO, som den store sammenslutningen som representerer både offentlig og privat sektor, som gjør at de tar helhetsansvar. Det var de som bar oss gjennom den økonomiske krisen på 1990-tallet, gjennom solidaritetsalternativet, hvor arbeiderne sa ja, vi kan la være å få lønnspåslag en periode nå, dersom arbeidsgiverne sikrer våre arbeidsplasser, ikke kvitter seg med folk, og staten setter i gang arbeidsmarkedstiltak, åpner universitetene for mange flere, fordi at målet for alle disse tre aktørene var at vi må ikke få en ledighet som fester seg, arbeidsledighet, særlig ikke ungdomsledighet. Vi har sett fra andre land hvordan det gjør at, at folk kommer ikke inn i arbeidslivet, og det forplanter seg gjennom generasjoner, så det var et kjempeløft. Og så har vi også da LO som, nå høres jeg som den fagforeningsdama, vet du, men så har vi også da LO som har vært opptatt av livslang læring, ordninger for etterutdanning for sine folk, og det at vi har så høy organisasjonsgrad, som riktig nok på vei ned, det et problem, at vi har en så høy organisasjonsgrad og har en fagbevegelse, ikke bare LO, men også de andre utenfor arbeidsbevegelsen, som så opptatt av å tenke helhet, tenke samfunnet i helhet. Det tenker jeg en kjempestyrke, som faktisk noe av nøkkelen til den norske suksessen. Så det jeg hører deg si at de motvirker den polariseringen som vi ser i en del andre land, hvor du blir veldig sånn, også politisk farget av hvilken av disse to måtte, gruppene du ville tilhørt, og de kan tenke langsiktig. Ja, problemet som vi ser litt nå, mener jeg, jo at av og til så slår jo da NHO og arbeidsgiverne og arbeidstakerne seg sammen for å få mest mulig ut fra staten. Og da trenger vi en sterk stat som sier av og til at hallo, dette får du betale selv, eller dette kan gjøres på andre måter, så er det klart at du trenger også en sterk tredjepart, nemlig staten, som kan stå imot urimelige krav og på en måte ansvarlige de to partene også. Og når vi, alle de tre er sterke og respekt for hverandre, så mener resultatet blir veldig godt, og det har vi hatt noen eksempler på opp igjennom norsk moderne historie. Ok, så hvorfor fokuserer vi så mye på det tariffoppgjør, som jeg forstår mer kroner man diskuterer, og ikke mer om hvordan vi skaper disse nye, nødvendige, grønne arbeidsplasser? Jo, men de gjør jo det, og de jo opptatt av, av vekst og verdiskaping, og for eksempel jeg var inne på med etterutdanningsordninger, den type ting. Jeg tror at det er mye mer innbakt der enn bare kroner og øre, og mye mer enn i en del andre land hvor de har lønnsavtaler. Se på Frankrike for eksempel, som så fragmentert på sine fagforeninger, hvor liksom en liten gjeng kan stoppe togtrafikken, flyene. Det er mye mer fragmentert. Ingen som har det helhetssynet, som gjør at du nettopp får bare kroner og øre oppgjør, mens her i Norge mener jeg at det mye bredere perspektiv hos alle tre aktører, da. Jeg provoserer bare, Hanne, men jeg kjempestor fan egentlig. Snakket med Vegard Harsvik fra LO, blant annet, og ble så inspirert også av hans betraktninger i noe som heter Homo Solidaricus, som var hans spill på en skribent du også liker veldig godt, og det Harari. Ja. For jeg spurte om du kunne anbefale noe lesing til oss, og da nevnte du rett og slett ham. Og kan ikke du si litt om bøkene hans? Som journalist så jeg veldig fascinert av hans fortelling om fortellingenes kraft. Mm. Ikke sant? At hele livet bygger på historier, Bibelen, pengene han trekker frem, det mest fremste eksempelet han trekker frem også pengeseddelen. Det at vi tror så mye på en papirlapp at jeg kan gå til deg og levere deg en papirlapp, og så gir du meg bilen din. Og så vi enige om at det en god handel. Du får en papirlapp, jeg får en bil. Altså, og hvilken effekt det har hatt for hele menneskeheten. Og så det jo hans, han jo litt dyster når han ser fremover, ikke sant, på teknologi og hvordan det går med oss, og, som jeg håper at han tar feil på. Men hele hans både fortelling om historien om menneskene dit vi har kommet nå, med steinaldermannen og jordbruksmannen og disse tingene, og hvordan han ser fremover, synes jeg enormt fascinerende. Det ikke alltid jeg enig med han i, men jeg merker at det å lese han, det åpner hodet. Jeg har
Jeg har tenkt på dette her med negativ versus positiv historiefortelling. Og jeg lurer på om for eksempel miljø- og klimabevegelsen trenger en sånn, eller la meg begynne to steg tilbake, og dette er et eksempel jeg har brukt veldig mye, men en venn av meg, som jeg har veldig respekt for, har blitt klimaradikalisert i godt voksen alder. Jeg ærte ham for dette her, og han ba meg lese en bok som heter The Uninhabitable Earth. Og det er jeg tror det er en journalist rett og slett, som pakker ut en del forskning, men i en litt annen dimensjon enn det er vanligvis presentert som. Så det han åpner med er at okay, alt jeg har samlet av diverse forskningsrapporter, setter jeg sammen for en scenario med 4 graders temperaturøkning. Det ser vanskelig ut for 1,5, ser vanskelig ut for 2, men 3-4 grader ser det ut som det blir, ikke sant, om 50 år, la oss si. Hva gjør dette med økonomien, med psykologien, med sikkerheten, med biodiversity, med vann, med ikke sant, mat? Og det er en vond lesing, det er litt sånn som Black Mirror, bare for klima da. Men det er etter å ha lest den boken at jeg tror jeg har begynt å, hva skal jeg si, latterliggjøre Greta Thunberg og tenke bare på en måte min velferd og eventuelt mine foreldres velferd og begynte å tenke litt mer konkret på mine barns velferd, ikke sant? Og det er mulig at vi trenger noen av disse her skremselsscenarier for å ta oss sammen, også når det gjelder en sånn ukritisk bruk av kunstig intelligens. Altså noe av det som skremmer meg mest om den fremtiden vi går inn i, hvis vi ser mest, altså jeg tror veldig på at AI er både fantastisk nyttig og nødvendig, ikke sant? Men det å si at den skal løse problemer i stedet for oss mennesker, det mener jeg er å abdisere det menneskelige ansvaret vi har fått tildelt. Og, ikke sant, det å sørge for at folk har lyst å beholde det ansvaret, selv når du må lære deg noen ny teknologi og sånt, det tenker jeg er en kjempeviktig øvelse. Og jeg skjønner ikke hvordan vi skal få folk dit hvis ikke vi på en måte begynner å skremme dem litt til å ville lære seg det de må kunne. Da. Ja, men det er jo et generasjonsspørsmål. Jeg tror ikke at barna våre vil være mye mer inn i den verden, at så lenge vi klarer å formidle verdier og det å være menneske og nettopp på en måte beholde menneskeligheten og beholde kontrollen, også i møte med en teknologi som får til ting som vi ikke, jeg tror ikke vi er i stand til å forestille oss hvor det ender. Men akkurat som med sosiale medier, hvor ungene våre er mye mer, og den generasjonen er mye mer flinke til å ikke gjøre dumme ting, til å vite hva de skal gjøre, mens vår generasjon av og til gjør veldig dumme ting på sosiale medier, så tror jeg noe av det samme kanskje skjer med disse teknologiene, at for dem er det mer naturlig å forholde seg til dem, sånn at hvis vi som foreldregenerasjon klarer å på en måte plante de riktige verdiene og det riktige menneskesynet inni dem, så vil de kanskje løse dette mer nennsomt enn det vi frykter i dag. Da. Hva tror du? Ja. Jeg tror at det er to ting på gang her. Det ene er at hvis vi bare baserer oss på at barna våre får fikse det, for de er bedre på dette her enn oss, så tror jeg vi går glipp av en sånn generasjonsmentoring oppgave som jeg tror vi egentlig bør utøve. Også akkurat som vi har lært fra våre foreldre, ting som gjør at vi kan leve gode liv nå, så tenker jeg at vi har et ansvar å gjøre mot barna våre. Og så er jeg litt redd for at hvis vi venter at kidsa får fikse både klima og problemet med liksom en superkontrollerende kunstig intelligent sett av løsninger, da, så kan tiden løpe fra dem. For jeg tror utrolig mye kommer til å være avgjort de neste 10 år. Og jeg mener ikke at vi skal abdisere. Jeg mener virkelig ikke at vi skal abdisere. Det er utrolig viktig at vi, akkurat som gjelder bioteknologi, at vi på en måte lar etikken styre, at vi har en politisk styring på det, at det er ikke teknologien som skal drive utviklingen. Men det jeg tror er lettere for dem når vi skal gjøre vår jobb, absolutt, og det har du helt rett i, men så tror jeg for dem vil det falle mer naturlig og være mindre skremmende, for at de har vokst opp i det og vet hva det er, og vil kanskje være bedre i stand til, som samlet gruppe, alle sammen, å håndtere det. Må vi håpe? Nei, altså, jeg er teknologioptimist, men min på en måte mitt svar, og ikke bare optimist, jeg tror jeg er en teknologiaktivist. Jeg tror at vi har ikke noe valg
enn å finne ut av hvordan skal vi bruke det som, de mulighetene som ligger i teknologien for å rigge til det samfunnet vi må ha, med alle problemstillinger relatert både til kapitalisme og demokrati og så videre. Men det jeg redd for, Hanne, at vi for passive. Ikke sant? Og det skjer en de facto regulering av dette her gjennom de bedriftene i Silicon Valley eller i Kina som skjønner potensialet, og de har egentlig høyt uttalt litt sånn, nesten sånn Trump-aktig, bare veldig mye mer teknokratisk og kunnskapsbasert. Altså det en forskjell på IQ der, tror jeg. Og igjen så det mulig at jeg feilvurderer ham fullstendig. Men de har sagt at ikke sant, menneskene har vist at de fikser ikke dette her, så nå må vi la AI og big data og litt sånt, roboter og sånt, fikse om det fredsproblematikk eller klimaproblematikk eller... Og det en bok som jeg tror du ville likt veldig godt som heter Surveillance Capitalism av en dame som heter Shoshana Zuboff som 10 ganger mørkere enn Harares Homo Deus men dama skriver fantastisk nydelig og det mye økonomi, mye psykologi i det og hun livredd for at vi gir bort våre barns fremtid fordi vi går inn i en fremtid hvor vi blir fullstendig transparente, ikke sant? Alle våre intime data samles nå, ikke sant? Og da går du inn i en tid hvor du ikke har lenger kontroll over dine valg. Du blir styrt mer eller mindre bevisst for at de skal oppnå sine finansielle mål. Og så gjennom dette her skjer politikk også, litt som type andre derivert, ikke sant? Ikke hovedmål. Deres mål ikke nødvendigvis å ha noe verdensdominans. De skal bare tjene penger, de. Men det en implicit politikk i de tjenestene vi til slutt alle sammen bruker. Og det det hun redd for. Og hun sier at det en del valg som må tas nå, og vi snakker om de neste 5 år. Og det hvilke valg det hun tenker på da? Hvilke konkrete det hun tenker på? Det en mye bredere GDPR-tankegang. Ikke sant? Og samtidig så ser du at gode, utrolig flinke datafolk fra Kina sier at Europa har ikke sjans til å konkurrere med oss og USA, nettopp fordi dere har bundet på hendene av GDPR. Og ikke sant? De der paradoksene med hvor personvern og individuell frihet blir egentlig stilt som motkraft mot konkurranseevne, det kjempevanskelig og kjempefarlig. Og så tenker jeg at kanskje det finnes en tredje vei nettopp i Norge, fordi la oss si vi hadde en allvitende stat, men vår allvitende stat, som skal da tross alt betale for vår helse og pensjon og så videre, sikkerhet, ikke minst. Jeg kan stole på at ikke de skal tjene penger på mine data, de skal bruke penger på meg. Og så kan jeg også stole på at ikke de blir en sånn totalitær... sentral på en måte, styringsenhet, fordi vi tross alt nettopp har den der fine balansen mellom individuell frihet og fellesskap. Og der tenker jeg det ligger masse grunnlag for utrolig spennende politikk i Norge. Og så vet jeg ikke helt hva det politiske språket rundt det men jeg hører ingen politikere snakke om dette her. Ingen tror at det mulig å vinne noen valgpoeng, ved å begynne å snakke om digitalisering, ikke sant? For det mye lettere å snakke om, hva vet jeg. Men det interessant det du sier der, for at arven vår på en måte, i hvert fall vi som vokste opp under kalde krigen, har vært at liksom staten den du skal passe deg for. For staten Sovjetunionen, staten farlig, mens bedrifter på en måte de snille. Mens nå har vi jo da enorme, altså Facebook og Amazon, alle disse kjempestore imperiene egentlig, som vi har overlatt kontroll til. Vi har jo ikke fått et storbroseret samfunn, vi har fått et lillebroseret samfunn, fordi vi ser hverandre, vi legger ut frivillig masse informasjon, som gjør at man kan finne ut ting om hverandre som man egentlig ikke har tenkt på. Altså alle de som oppgir stedstjenester på Facebook og andre, så jeg gjør aldri det også. Men da, vi har på en måte laget et lillebroseret samfunn i regi av de store mastodontene i Silicon Valley, mens vi fortsatt snakker mest kanskje om statusovervåkning, som jeg ikke noe glad i det heller, men det noe med at vi for naive i forhold til de store teknologiselskapene, og ikke skjønner at det imperier som overtatt. Jeg vet ikke hvor mange Facebook-medlemmer har det, men det vel 2,5 milliarder eller noe sånt. Det i hvert fall mye større enn noen nasjon i verden.
Og det det, og så har det TikTok og Alibaba. Og jeg tenker at denne dataimperialismen da, ikke sant, noe som vi sluker rått fordi vi får skjarmerende tjenester tilbake, og så ser vi ikke deres langsiktige vekstevne på basis av dette her. Altså bare den der diskusjon vi hadde rundt smittesporingsappen i Norge, ikke sant? Det veldig skummelt å gi fra seg alle de dataene til staten. Mens der har vi fått forsikringer om at det skal bare brukes til korona, og det som relatert til korona, ikke sant? Og så det veldig få som har gått i bresjen for å forby Google Home, da, eller Amazon Alexa, eller Waze, eller Google Maps, ikke sant? Eller Fitbit, som etter hvert kan fint samle utrolig intime helsedata om oss. Et eller annet sted leste jeg en sånn utrolig kul sammenligning med at dette er egentlig sentralstyrt økonomi, som Lenin ville vært kjempe, og Stalin ville vært kjempefornøyd med. For det de aldri fikk var et oppsett hvor, altså grunnen til at sentralstyring i økonomi ikke har fungert, kommunismen har ikke fungert, ikke sant, er at man hadde aldri nok informasjon, og man tok store beslutninger på basis av alt for dårlig informasjon. Og de eneste mekanismene til å samle god nok informasjon, det har vært markeder, ikke sant, for da kommer du ut til nodene, og gjennom prisingsmekanismer så skjønner du markedet mye bedre. Men når man tenker på hvilke markedsinformasjon alle disse store datafolk har etter hvert, tenk deg hva noen som virkelig vil utnytte dette her til å optimalisere et lands økonomi, hele verdens økonomi, kunne gjort da. Og hvis i tillegg de skal optimalisere sin inntjeningsevne. Men jeg kjenner jo også en skepsis til, altså jeg var blant de som var skeptisk til den smitteappen nå. Vi støttet den på lederplass med en veldig tvilende leder, hvor vi sa et tvilende ja til smitteappen, fordi vi skjønte at det var nødvendig i bekjempelsen av koronaen, men vi er instinktivt så kjenner jeg at jeg har ikke lyst til at staten skal vite masse ting om meg. Ikke for at jeg ikke stoler på Erna Solberg, men det at staten skal ha en type informasjon som hvis det kommer i gale hender, hvis vi har ingen garanti for noe som helst, så kjenner jeg på meg at jeg har ikke lyst til at staten skal vite masse om meg og mitt privatliv, som jeg ikke har lyst til at Facebook og Google og disse andre heller skal vise. Jeg vil ha informasjonen min om meg selv, det. Ja, men jeg tror den tiden er forbi, jeg, Hanne. Ja, jeg tror dessverre du har rett i det. Men da vil jeg i hvert fall prøve å begrense det så mye som mulig. Nei, og så er det noe med at, ikke sant, jeg tror at vi snakker mye om data som det nye gullet, men jeg tror ikke vi har klart å oversette det så det blir til at data er gråstein, hvis ikke det brukes. Ikke sant? Så jeg tror at vi må bli mye bedre på historiefortelling der også. Ikke sant? Hvorfor er data det nye gullet? Hva skal vi med de dataene? Hvorfor er det bra for fellesskapet? Hvorfor er det bra for deg individuelt? Og så tenker jeg at folk får ta valget om de vil bidra da, til det gruvearbeidet eller ikke. Ja, jeg er enig i det. Og jeg tror at vi er liksom i begynnelsen av noe som vi ikke aner hvor kommer. Og jeg kjenner jeg mangler i hvert fall språk for å gå inn og se hva som venter oss der fremme. Jeg ser at det er et stort ukjent land, og det tror jeg gjelder veldig mange. Du er jo blant de som virkelig har forutsetning til å kunne sette språk på det, og gjøre det også. Men det er, jeg tenker, våre barn og barnehage ser tilbake på dette som en veldig brytningstid, en ny industriell revolusjon hvor alt blir forandret. Men der har jeg lyst til å spørre deg om råd, da. For hvis du sier at du mangler språk for å snakke om på en måte, den nye teknologiske verden, så mangler jeg språk for å snakke om den nye politiske verden. Ikke sant? Fordi politikerne tenker innenfor sine konsepter, sine filosofier, eller hva man nå kaller det for. Ikke sant? Og det, hvordan klarer vi den oversettelsesjobben? Og så kanskje den tredje kanten. Jeg tror virkelig at vi må retenke kapitalismen. Jeg tror det er på tide med noen nye modeller som endrer seg annerledes enn de modellene vi bruker egentlig i all vår på en måte, finansielle fremskrivningsarbeid. Og hvordan klarer vi å få den trekanten, teknologi, samfunn, økonomi, til å snakke mer sammen? Det er et veldig godt spørsmål. Vi snakket jo mye om det sist da du var hos meg, nemlig at teknologer kan få litt om samfunnet, samfunnsvitere kan få litt om teknologi. Og så tenker jeg, nå sitter jeg og ser opp på bokhylla mi her oppe, jeg har Karl Marx, jeg har
Hayek, Adam Smith, alle de store gutta, ikke sant? Mill. Det var jo, de første økonomene brukte jo knapptall. De brukte jo ord, og de ble jo sett på som filosofer heller enn økonomer, samtidig som det de som har lagt grunnlag for veldig mye av vår økonomiske tenkning i dag. Og kanskje man skulle komme mer tilbake dit, at samfunnsøkonomer skulle gjerne holde på med disse boksene og skjemaene sine og sånt, men at de også på en måte tenkte at det de holder på med er egentlig filosofiske samfunnspolitiske spørsmål også, og at teknologer egentlig bør ha en forpliktelse til å lære seg om samfunnet. Jeg husker Farid Zakaria skrev en bok In Defense of Liberal Art, tror jeg den het, hvor han sa at nettopp det at alle bør studere litteratur, kunst, samfunn, den type fag, også om du holder på med matte, eller teknologi eller hva det er, at du må bygge de broene på tvers av fagene, og du kan ikke bli en god teknolog hvis ikke du skjønner det samfunnet du skal bruke den teknologien i. Så det å bygge de broene, det var, jeg tror det var mye mer tverrfaglighet før, altså på universitetet når du gikk der i gamle dager, på enten var forrige århundre eller 1930-tallet, 50-tallet, whatever, at da var det mye mer tverrfaglighet. Du husker på universitetet lå da på Karl Johan i Oslo, så alle gikk i samme kantine for eksempel, mens nå er det veldig mye mer oppdelt. Så jeg tror det er mye å hente på mye mer tverrfaglighet. Vet du hva jeg savner, Hanne, som jeg synes hadde vært veldig morsomt å starte? I sånn type Vienna 100 år siden, så var det disse her salongene hvor man kunne møtes, drikke litt rødvin og eller hva man nå drakk, og prate litt om filosofi og litt andre ting, kultur og... Jeg føler at det er så få arenaer hvor du egentlig, det er mulig du omgås med folk hvor det er mye mer ok å diskutere alt man har både lest i aviser, og, men hos oss blant teknologene, ikke teologene, man snakker ikke om sånt, man snakker om birkebeineløpet eller om hytta si, og så snakker man om et eller annet som har med Google eller Microsoft å gjøre. Altså det å ha disse her gode samtalearenaene. Men hvorfor er det sånn, Silvia? Det skjønner jeg ikke. Hvorfor? Hvordan kan man sitte og jobbe med teknologi og ikke være innmari nysgjerrig på hvordan det jeg jobber med nå påvirker det samfunnet jeg og min familie lever i? Jeg skjønner ikke det. Jeg lurer på om det er noen idealer som kanskje kommer. Altså, denne her spesialiseringsideen, ikke sant? At på en måte, for å være skikkelig god på noe, akademisk eller teknisk, så må du bli superspesialist, og da det utvikler seg så fort, kanskje, hva vet jeg. Og da er det nesten sånn at, det merker man også i akademia, ikke sant? At ja. De som begynner å gå i bredden blir angrepet, tror jeg, av sine kollegaer. Ja, du får smalere og smalere og smalere fagfelt, hvor du får et inntrykk at de som jobber seg veldig, veldig inn i dybden på sitt smale felt, knapt leser noen av kollegaene som holder på med innenfor samme fagfelt, men ikke innenfor den veldig, veldig smale nisjen. Det blir mer og mer nisjifisert. Jeg vet ikke om det er et ord. Altså, her er min tanke der, Hanne. Man snakker om disse T-shaped individuals, og det er på en måte mye brukt, men jeg liker bildet, fordi jeg tror at tidlig i livet, ikke sant, så bør du gå langt i en eller annen retning. I denne verden som har blitt så kompleks, så må du ha selvtillit i hvert fall i et område, tenker jeg. Ikke sant? Men så tenker jeg det kommer en periode i livet hvor du begynner med denne dimensjonen, hvor du skal gå i bredde og gjerne langt, langt utenfor det du har startet med. Ikke sant? Så en matematiker kan gå og ta en, ikke bare MBA, men kanskje lære seg litt om musikk og lære seg litt om politikk, nettopp for å kunne kombinere på nye måter. Ja, absolutt. Men tror du ikke det kommer etter hvert også? For, nettopp fordi at man kommer til å trenge mer og mer kunnskap og antagelig vil skifte karriereløp flere ganger gjennom livet kanskje, og at det blir, i hvert fall det blir behov for mer tverrfaglighet, det er jeg ikke tvil om. Jeg tror vi kommer til å ha mulighet til å ha mer tid, og jeg tror at igjen, maskinene kommer til å automatisere noe av det mest rutinemessige arbeidet. Spørsmålet er egentlig om hvem betaler for det? Og hvordan får vi folk til å skjønne at utdanning er et privilegium og ikke en plikt? Men jeg tror jeg har da, som sagt, i to perioder i livet mitt gått tilbake til studier i voksen alder, og da tror jeg hvis flere erfarer den enorme gleden der, det er ikke så gøy å gå på universitet når du er 19 år, for at da gjør du det for at det er noe du skal gjøre. Men det å få lov til å gå når du er 30 eller 40,
det en sånn enorm, hodet ditt en helt sånn svamp, og det tror jeg at det, hvis flere prøver på det, tror jeg alle vil oppdage den gleden det gir, og kanskje da gjenta det et par ganger til gjennom livet da. Men altså, man avhengig av jobben sin for å betale huslånet. Så på et eller annet vis må vi kanskje få sånne studiefri perioder i livene våre. Tre apropos, måneder hvert annet år. Apropos fagforeninger, da, i VG så har jo fagforeningen forhandlet frem at der det ett år, vi har et superstipend som utlyses hvert år, hvor en i redaksjonen kan søke på det og få et år med mulighet til å studere eller gjøre et eller annet fordypning fri fra jobb, betalt. Og det tenker jeg en veldig god ordning som flere bør gjøre. Det kjempeinspirerende, man trenger, særlig når man jobber innenfor kunnskapsfelt som det vi gjør, så trenger man av og til påfyll, ikke bare sende ut ting, men også få inn ting og få lov til å gå i dybden og gruble ekstra mye. Da. Du, Hanne, kan jeg spørre deg bare kort om hvordan ser du fremtiden i ditt yrke? Altså, vi snakker om disse nye jobbene som kommer, men det jo ikke, det bare mutasjoner av dagens jobber, men hva blir de største endringene, tror du? Hvis jeg først skal si hva som varig, da, som alltid tror jeg kommer til å være, det historiefortellingen, de gode historiene. Hvis du ser en annen sammenheng, så blader jeg til om litt gamle journalistikkbøker, blant annet boka om 60 Minutes, som er TV-dokumentar i USA som har gått til veldig lenge. Og titlen på den boka Tell Me a Story. Altså historiefortellingen går aldri av moten. Det for eksempel fra leirbål og fram til vår tid. Så det, journalistikken vil alltid være der, tror jeg. Vi har jo allerede gått gjennom, jeg tror pressen kanskje en av de bransjer som har gått gjennom den største transformasjonen. Og VG har vært i front hele veien, og vi drev jo såkalt kannibalisering i mange år, laget ting på nett, og som også folk skulle betale for i papir, var omstritt og gjorde vondt. Men det gjorde at vi et sted nå hvor vi har over halvparten av våre inntekter, digitale inntekter, som i verdensklasse egentlig. Sånn at det den pågående digitaliseringen, det å klare å presentere journalistikk på måter som også nye generasjoner vil ha, sørge for at det fortsatt de som vokser opp i dag går til etablerte medier, at vi har en felles samtale i samfunnet, for det det handler om. At vi har, når du har god journalistikk og har store medier, så gjør det at alle har de samme referansepunktene på en del viktige ting, og at du faktisk klarer å presentere politikk før valg, dette å holde demokratiet oppe, middelklassen som kjøper aviser, vanlige folk som kommer på nettstedene våre. Så det utfordringen rett og slett å klare å holde tritt med utviklingen, og klare å lage journalistikk på en måte som folk fortsatt vil ha, og det en pågående prosess vi har holdt på i mange, mange år, helt fra VG startet egentlig 1945, med å fornye oss og fornye oss, og den jobben går på et vis fortere og fortere, men det må vi klare å gjøre. Veldig bra. Kan jeg spørre deg om den største oppturen du har fått av korona? Skal jeg svare strikking, eller? Mange fine gensere. Ja, mange fine gensere, faktisk. Nei, men det at det var ikke så vanskelig å ha gjennomkontroll. Jeg synes jeg har fått det til ålreit, både med kommentaravdelingen og også for egen del, at jeg synes, selv om jeg savner folka, jeg savner det å være mye mer ute og være i sammenheng hvor det mange mennesker som jo vi både lever av og med, så synes jeg overrasket hvor godt det faktisk har gått allikevel. Sånn at, ja. Men jeg synes jo ikke korona samlet sett har vært noe stor opptatt. Jeg synes det har vært trist. Ikke kunne reise, ikke kunne være sammen med alle menneskene du vil, med å avlyse store arrangementer. Men det jo hyggelig å være hjemme også, da. Men kan ikke vi bare, kan ikke du kommentere for meg, Hanne, du som så god på dette her, de neste 6 måneder, altså jeg går rundt og egentlig frykter de 6 månedene som kommer. For jeg tenker at de første 6 måneder nå, det har vi kommet oss gjennom litt sånn på ren adrenalin og krisestemning. Men nå kommer den der lange ørkenvandringen frem til en vaksine, og folk slitne. Og så går vi inn i et valgår. Hvordan skal på en måte folk nå ut til folk, og hvordan skal vi alle sammen kollektivt holde oss opp etter nakkeskinnet? Et godt spørsmål. Camilla Stoltenberg, folkehelsedirektøren, jo ute i dag og sier at hun bekymret for at folk nettopp slitne av smitteverntiltakene. At hun redd for at nå orker vi ikke mer, at folk vil slappe mer av, og det har vi ikke råd til, for da kommer det jo for fullt igjen. Så jeg tror nok at høsten, i likhet med, jeg tror høsten blir ganske krevende, og vi vet jo ikke om det kommer en ny bølge da. Det tilsvarende pandemier tidligere, type spanskesyken, kommer jo tilbake for fullt den påfølgende høsten og vinteren. Og du har rett, folk nok slitne nå.
Så jeg vet ikke, og så det stortingsvalg da med et drøyt år. Hvis våren blir, hvis man finner en vaksine og våren blir enklere, så blir det nok mer normalisering av politikken fram mot stortingsvalget. Men hvis vi fortsatt der vi i dag, så det en eller annen slags unntakstilstand hvor det vanskelig å si hvordan det står ut på politikken. Og så handler det om økonomi selvfølgelig. Hvordan går det med økonomien fremover? Du som da ser også Amerika, USA veldig godt fra utsiden, altså jeg må innrømme at jeg, en av de tingene som jeg fikk opptur fra, eller som jeg ble positivt overrasket, altså jeg visste at våre politikere har god respekt for hverandre og spiser fint sammen i kantina og sånt, men jeg synes de var så flinke til å samarbeide under denne krisen. Opposisjon og en eller annen robusthet i nasjonen, også hos politikere. Hva tenker du rundt det? Jeg skrev en kommentar i våres, for jeg skrev at tilliten bar oss gjennom våren, og jeg tror at veldig mye handler om tillit, at det er nesten en floskel for alle sier det hele tiden, men tilliten er en utrolig viktig ressurs i det norske samfunnet. Vi stoler på hverandre, både politikerne og folk flest stoler på hverandre. Og det jeg ser jo politikere på nært hold og ser at de er gode med hverandre, og hvis en politiker er i trøbbel og har det tøft, så vil andre, både fra eget parti og særlig faktisk fra andre partier, da, støtte og oppmuntre. Og det er en... vi er ikke Amerika på noen måte når det gjelder dette her. Folk passer på hverandre og har respekt for hverandre på tvers av skillelinjene. Så mer fellesskap, mindre konkurranse kan da også være langsiktig bra. Ja, vi må jo håpe at det blir sånn. Selv om vi også blir smittet og polariserte, det jo et annet debattklima nå enn det var for 5 og 10 år siden. Og så spørsmålet om det utvikler seg videre og blir på en måte mer i amerikansk retning, eller om vi klarer å opprettholde en felles samtale med respekt. Du, Hanne, du må bare si til meg noe, altså 3 setninger om Kina. Hva tenker du? Et umulig spørsmål, men... Nei, Leonard Cohen skal ha sagt at you're not gonna like what comes after America, og det tror jeg jeg synes det er veldig urovekkende det som skjer med Kina, et autoritært styresystem som driver ansiktsgjenkjenning, overvåkning av egne borgere, setter mennesker i konsentrasjonsleire, har ambisjoner, jeg tror ikke det har noen militære ambisjoner, men de har ambisjoner om å bli en stormakt, den største supermakten i verden, tror jeg, og kjøre over enkelte. Tenk at hvis ikke vi i den vestlige verden klarer å stå sammen mot Kina, så plukker de oss ned en etter en. Jeg er urolig på hvordan de bruker både penger i den tredje verden, kjøper seg inn, dominerer deres synt menneskerettigheter, hvordan de prøver å kue og bølle med ulike land som de gjorde med oss etter Nobels fredspris, som de gjorde, har gjort på Sverige, med flere land. Nei, jeg synes... jeg håper at USA kommer tilbake på beina som det store demokratiet og gode landet der, og kan tre tilbake på den internasjonale scenen på en helt annen måte, slik vi kjenner den fra gamle dager. Det blir spennende å se valget der nå. Det er liksom største underholdningen, kanskje denne vinteren. Ja, og deprimerende. Fy filleren, det er kjempespennende, men jeg må jo si at det er, ja. Nei, vi må bare håpe på det beste. Ja. Hanne, siste spørsmål. Hva sier du til deg selv i krevende tider? Altså, et eller annet som du bruker for å liksom klare å gå videre? Finne frem strikketøy? Nei, hva skal du si? Hvis jeg skikkelig i krise, så tenker jeg på Winston Churchill som sa «When in hell, keep walking». Ja. Eller «keep going», det helt usikker på hva han formulerte det. Nei, hold fast og hold ut. Ja. Det var hold fast og hold ut. Det egentlig en veldig fin oppsummering, kanskje. Hanne, det så gøy å prate med deg. Tusen takk for at du var med oss. Takk for at jeg fikk være med. Det var veldig, veldig hyggelig. Takk.